Ja, Martine, gratulerer med seieren. Ja, takk for det. Kan du gi en kort oppsummering av kampen? Ja, vi setter inn et par mål i førsten der, og det virker egentlig som det greit. Men så begynner vi å bomme litt for mye på åpne sjanser med keeperen. Vi kommer til sjansene, men bommer kanskje litt for mye. Og vi får kanskje ikke helt tak på dem i forsvarsspillet. Vi sliter litt, sånn, litt mye småfeil. Og det er jevnt, men til slutt så slipper det, og vi kommer foran med masse mål, og det er deilig. Mm. Hva kan vi ta med videre fra denne kanten her? Ja, vilje og innsatsen. At vi aldri gir opp. Den kommer til slutt bak oss der bare med ett mål. Og da er det akkurat som alle bare bestemmer seg at nå skal vi ikke la det her gå for oss. Så alle skjerper seg, og jeg synes vi bør ta med den fighter-innstillingen videre. Mm. Hva bør vi jobbe mer med etter kampen? Vi må fortsette å jobbe med skudda våre. Være mer kloke i skudda og sette sjansene våre, for vi kommer til sjansene. Og forsvarsspillet også bør begynne å snakke litt mer og være litt mer tøffe fra start. Mm. Hvem spillet på utleire av året som var den største utfordringen? Det var hun, Elveren. Venstrebekken hennes. Hun var fint og sterk og skjøt og spilte inne. Så veldig vanskelig å få tak på. Men det gikk bra? Det gikk bra. Vi klarte det til slutt. Vi gjorde det. Da sier vi bare lykke til, ha en fin lørdagskveld.